Vi har et klipp her der du tøffer deg noe voldsomt, og så går det skikkelig gærent. Må ikke vise det, vet du. Det synes jeg er gøy. Følg med her nå. Det er Johaug, Mørk og Norendal igjen. Og nå sliter der gikk Nora Mørk. Therese, men hva er det, Therese Johaug, hva er det du driver med? Du har ikke vunnet. Kjempetabbe! Kjempetabbe av Johaug! Og Silje Norendal vinner den første øvelsen. Herregud! Nei!